Hei folkens, da skal vi på tur igjen. Da bilen pakka, stappfull. Jeg forlater kysten med blåveis og fuglesang. Setter kursen mot Hardangervidda. Da vi i Numedalen. Har vi kjørt i 2,5 timer, tenker jeg. Det er et stykke til Hardangervidda. I hvert fall den delen jeg skal gå. Nå snakker vi, folkens. Jeg har kjørt i snart 5,5 timer, eller nei, drøye 5,5 timer. This must be heaven. I'm so excited I could cry. Da er vi fremme her hvor jeg skal parkere. I'm so excited. Jeg er så spent. Jeg kunne grine. Det er helt fantastisk. Helt fantastisk. I morgen går ferden innover der. Jeg gleder meg. Det har meldt strålende vær et par dager. Da har vi valgt å sove i bilen første natta. Og vi legger oss tidlig før sola har gått ned. Og vi har tenkt å starte tidlig i morgen. Da er vi klare til å starte. Fra riksvei 7. Kjører brøytebilen forbi. Ganske spent, egentlig. Første gang jeg er alene på Hardangervidda vinterstid. Pulken er klar. Bikkjene er noenlunde klare. Og været er fantastisk. Da er vi i gang første dag. Vi skal følge det skutersporet her. Langt bortover. En som koser seg. Han koser seg. Og jeg er ganske nervøs. Det er så spennende. Det er så spennende. Shit. Det er så spennende så at jeg har ikke klart å spise frokost. Nå prøver jeg å få i meg en energibar. Det er helt overveldende, altså. Helt overveldende. Jeg tror rett og slett leger er der nede. Jeg har gått for høyt i terrenget. Klart det kan være bare en stein da, men jeg tror ikke det altså. Nå skal jeg se litt på GPS-en nå. Da har jeg funnet legere, og det var deilig. Men det var ikke noe ved her. Eller det vil si, det var 4 kubber. Her har jeg lyst til å være litt, rett og slett. Fornøyd med å finne legere. Jeg har gass med meg, så det skal gå bra. Sitter jeg her i solveggen nå, og ser kjønnlegere. Brukte ikke så lang tid inn her, men vi surret litt for å finne det. Jeg var så spent på den naturen at jeg klarte nesten ikke å puste. Første gang jeg er alene på Hardangervidda på vinteren. Så det er litt spesielt, og jeg var really excited. Det er så vakkert. Så er vi ene veggen på steinbua, og så ser det altså sånn ut rundt meg. Da fortsetter vi kanskje den veien i morgen. Det er det som er planen da. Det er det som er planen. Ikke noe bøyert vær nå. Lukter mot vinden.
nede er det rennende vann, så der har vi vært og hentet vann. Tok en sjans på det, så slapp vi å smelte. Så en liten nysgjerrigpels der borte. Men som dere ser, så har det gått noen her også. Jeg kan ikke de sporene, jeg. Det ser ut som de er sånn doble. Da renner det litt uti der. Det er 12. april da. Som 25-åring så var jeg verdensmester i styrkeløft. Det var ingenting som kunne stoppe meg. Jeg skjønte det ikke selv, men jeg var ustoppelig. Ingenting var for tungt. Men nå, altså, snart 59, jeg kjenner at kroppen den er ikke så sterk som da jeg var 25, men jeg har fått det til. Det er jeg veldig fornøyd med. Veldig fornøyd med. En drøm holder på å gå i oppfyllelse akkurat nå. Da oppdaget bikkjene noen kiter i det fjerne, gitt. Tror man er alene, og så er det noen som kiter for harelivet borti der. Det er et stykke unna, da. Jeg tipper dere ser de. This is for you, Susanne Williams, kiting on Hardangervidda. I bet they have a lot of fun. 2 pulker har han bak seg. Han har det moro. Ja. De skal ta Heinseter, og de kjører feil vei. På grunn av vinden. Stakkars. Da var kiterne borte, og det er jeg takknemlig for. Og nå er det kaldt. Så nå skal vi prøve å fyre litt av den lille veden vi har. Og så koser de to seg borti der. Se på det lyset, folkens. Ja. Utrolig. Da er sola på vei ned. Og kiterne, de forsvant heldigvis. God morgen. Det var fint å våkne opp her i Steinhytta, synes jeg, i dag. Hun gidder ikke å stå opp før ham også. Hun er så snå. Og det var litt grann ved igjen til å fyre i dag. Så jeg har prøvd å tørke den ene støvelen min da. Og sålen. Så i dag skal vi videre innover på vidda. Da begynner vi å bli klare til å forlate denne plassen. Det blåser mye mer i dag. Men det er fint vær for det. Da har vi tatt inn på en turisthytte i kveld. Ta en titt på vinduet. Her er det mye snø. Her er det nedsnødd, altså.
Så nå slapper vi her til morgen, og så lurer jeg på om vi prøver å komme oss til Knutsbu. Den er sikkert nedsnøtt, så da må vi bruke telt. Det er jo Lågarås jeg har lyst til, men jeg tør ikke helt. Så vi får se. Følg med. Ok, folkens, da forlater vi Revelleren. Der var det en haug med bikkjespann. Og så skulle det være felekonsert der i kveld. Jeg tror vi kommer oss til litt ødere områder. Her er det ganske bratt. Får jeg litt kondisjon, kanskje? Det trenger jeg. En drøm holder på å gå i oppfyllelse, altså. Jeg var midt i drømmen. Her ser dere Lågarås i det fjerne. Yes! Snart der. Cool. Vi klarte det, vi biskene. Lågarås, og jeg har nøkkel. Åpen dør. Kvista Sandhaug den veien. Her er våren i ferd med å komme, dere. Har dere sett? Her har det smelta. Kongen på haugen. Ja, det er kongen på haugen, det. Der er prinsessa. Ja, der er fineste prinsessa. Ja, bakenfor fjellene, der kommer vi da. Vi klarte det, vi, Enja. Ja, vi klarte det, vi. I morgen så skal vi gå, altså. Det blir vestover, da. Det er litt snø som skal smelte her, da. Det er litt snø. Den er så sterk. Ja, den er så sterk. Ja, den er veldig sterk. Utrolig fint. Ja, utrolig fint. Så, god natt, venner. Sov godt. Så ser vi hvor ferden går i morgen. Hatt en fantastisk fin tur i dag. Ingen tvil om det. Natta. God morgen, alle sammen. En ny vakker dag. Jeg startet litt dårlig. Jeg må smøre om skia. Så langt fra hytta. Og så må jeg prøve å smøre med noe annet. Det var helt feil det jeg hadde tatt på. Her er ripene. De flyr oppi der, men det er vel altså på bakken. Det er nok ikke så lett å se. Eldsjåleggere. Toppen av taket og pipa er synlig. Her kommer vi fra. Lågarås. Eldsjåleggere. Jeg ser pipa fortsatt. Sol og vindstille. Så skal vi den veien der mot Sandhaug. Jeg må smøre om skia igjen. Det er litt vanskelig før, altså. Å leve midt i drømmen, vet du. Det er så deilig.
Det jo helt sykt. Og Nansen glad for å være på tur. Helt vindstille. Rypene vårkåte rundt meg her. Nei, jeg klarer ikke å få filmet de med dette kameraet. Kanskje dere får med lyden. Det fint om våren på fjellet. For en drøm. Kan ikke få sagt det nok. Dette tror jeg Bjornesfjorden, altså. Her har jeg aldri vært før. Det et svært vann. Et digert vann. Et digert svært vann. Bjornesfjorden. Det må være her. Om det Bjornesfjorden denne på der, altså. Tror jeg det Så det litt skummelt å gå over den. Ser ut som det kommer inn en elv. Det skummelt nå på våren, vet du. Da har vi en liten matpause. Det var gøy å gå over den Bjornesfjorden, altså. Etter GPS-en nå så står det at vi har litt over 6 kilometer igjen. Det jo helt himmelsk, altså. Litt bakklatt, jeg får ikke smørt ordentlig, men det varmt, vet du. Det kunne sikkert gått i t-skjorte, altså. This must be heaven. Der nede, altså, Bjornesfjorden. Og det overmåte vakkert. Nå begynner pulken å bli sånn brukbar tung også. Bikkjene har spist litt, og jeg har spist litt, og ikke fullt så tung lenger. Det ganske deilig. Har du sett så fine bikkjer? Det deilig å slappe av. Og hvile seg litt. Det trekker det over så fint at det koser seg i sola nå. Tror jeg det Sandhaug vi ser der borte. Nesten sikker på det. Her har vi Sandhaug. Jeg tror vi kommer til å ligge inne i natt også. Det så enkelt og greit. Det kjekt å ha med teltet da. Sandhaug turisthytte. Vi sover på annekset da. Vakkert lys. En fantastisk dag. Og derifra kommer jeg i dag. En flott dag på Hardangervidda snart over. Da har vi forlatt Sandhaug og går i retning Rauhelleren igjen. Det det litt overskya. Vindstille. Vi skal altså den veien. Nå skyer det over litt. Fortsatt litt sol der borte da. Mørkere mot Rauhelleren der hvor vi skal. Nå kommer visst tåka de har lovet. Helt i det fjerne inn i tåka der, det tror jeg Rauhelleren. Jeg tror det. Nå kommer jeg fra en helt annen kant. Kom inn fra baksida, så gikk jeg ut vestover, og så kommer jeg nå tilbake nordfra blir det vel. Har sin skjerm med tåke og litt sol.
Vanskelig å se hva som er hva. Her er det en rype som har stryket meg. Jeg er død, den, Kiro. Det er masse blodspor der. Fjær. Den var interessant, vet du. Jeg vet ikke hva som har skjedd med den, ja. Det var et drøyt stykke, men her dukker røvhelleren opp igjen. Da har vi gått en rundtur. Tilbake på røvhelleren. Yeah! Veldig kjekt med henderom. Der ligger de to bikkjene mine. Og så skal jeg ligge her. Vi er på vei tilbake til Seltjønn-liggere. Bløtt føre, deilig vær, lite vind. Litt mer skya, men ikke sånn som i går. Må bare filme det vakre synet der. Det er vakkert. Fin utsikt for en hvilepause. Og jeg må si det var en tung tur i dag, så det gikk så trått og sakte. I morgen må jeg starte på morgenen når det er frost, altså. Så jeg får litt hardere føre. Det var helt forferdelig, rett og slett. Nå er jeg fremme. Men jeg har ikke filmet mye i dag, så jeg har vært så sliten. Men jeg er tilbake på Seltjønn-liggere. Det er deilig. Stille og fredelig. Veldig bra. Det var deilig å sitte her i hytteveggen nå. Sola kom fram, og jeg er god og mett. Jeg skal hvile mange timer før siste etappe. Rypene er skikkelig farta nå. Jeg har sett masse ryper. Og 2 rev. Borti ved de fjellene der har jeg faktisk vært, altså. Bortafor de fjellene. Eller ikke bakafor, men til høyre for i bildet. Fornøyd med det. Fikk til det jeg ville, så bare jeg kommer meg til bilen i morgen, så er det perfekt. Vi har ikke gått mer enn 12 kilometer. Det var 12 seige. Og bare så vidt jeg rant i nedoverbakkene. Seige, kjedelige var de. Men nå er det bare slakketid, altså. Nå tar man det bare helt med ro. Nyter vårsolen og rypekakla. Det er deilig. Vi er tilbake ved bilen. 5 dager på Hardangervidda. Drømmen er gjennomført. Sliten og fornøyd. Takk for at dere så på. Takk for at dere var med på turen. Velkommen igjen. Ha det. Goodbye, Hardangervidda. Her har vi bilen min, så nå skal vi hjem. For meg. Nå bærer det hemmadat. Vi kom til oss ned i lavlandet, og her er smeltinga i gang, altså. Fytt i katta. Her er det slutt på vinteren.